Varmt velkommen til Fantasi helse. Mitt navn er Johan Erkrö, jeg er kokk og matentreprenør. Og mitt navn er Cecilia Fürst, jeg er spesialistlege i Sverige samt i integrative og function medicine i USA. Og jeg heter Nils Pär Skåra, jeg er performance coach, Kosovs-veileder og idrettsutøver.

Siri, Men nå uh, nå sitter jeg her med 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 Nils, Nils og og du du jobber mange mange kunder som som trenere, og jeg med at det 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 er er ganske der der? også som har en del nu skal jeg bare trene, nu er det nytt år. Hva tenker du der? Stemmer det, eller? Ja, det tror jeg ikke er noe hemmelighet, at uh, den mest populære tiden for folk å prøve å gjøre et eller annet som har å gjøre med trening eller noe livsstilsendringer. Det er bare å se på hvor mange som er på treningssenteret på den tiden av året. Jeg tror det er ekstremt viktig at man ser det litt i perspektiv og husker det at å gjøre, å gjøre noe form for positiv endring det er en prosess hvor man er nødt til å prøve og feile en del. Før man finner noe som virkelig funker, eller noe som i det minste er riktig for deg som individ. Du kan ikke bare følge en eller annen oppskrift. Du må prøve og feile mange ganger for å komme fram til noe bra. Og problemet er at hvis man har innstillingen om at man kun tar seg tid til å reflektere, Bestemme seg over hvilke endringer man skal gjøre én gang i året. Garantert veldig mange som gjør det mer enn én en gang i året, selv om de gjør nyttårsforsett, men for mange så er det i hvert fall den tiden de gjør en ordentlig innsats for å gjøre det, og de deler det kanskje sammen med mange andre, at de føler litt på den energien. Hvis man kun har muligheten til å prøve og feile én gang i løpet av et år, så får man ikke nok muligheter til å finne fram til hva som er hva som virkelig funker. Så det er min første oppfordring, er at det er ikke noe galt å ha nyttårsforsett. Det er ikke noe galt å bruke kalenderåret som en tid hvor man tar et steg tilbake, finner ut av hva man ønsker å ha for året som kommer. Men vær forberedt på at dette er en prosess man er nødt til å gjenta mange ganger i løpet av året. Uansett om det går bra eller dårlig med nyttårsforsettene, så må de kontinuerlig oppdateres. De må... Bli sett i perspektiv med det som er relevant med den perioden man er i, uavhengig av når på året det er. Um, så det er kanskje den største nøkkelutfordringen man er nødt til å løse eller i det minste bevisgjøre seg på når man setter nyttårsforsett. Og så er det en del andre ting også som er viktig, men det ja, det er jo det vi skal snakke om her i dag. Ja, absolutt. Jeg, jeg, jeg personlig syns alltid det er fint at, at man liksom dagen før nyårsaften og sånt, at man tar en liten ekstra refleksjon. For jeg setter en del sånne ikke store nyårsløftene, kanskje, men litt liksom sånn små mål. Og som det her året så hadde jeg fokus på å redusere press, f.eks. Så jeg har kanskje ulike fokusområder. Og da har jeg det lite hele tiden i bakhodet at ok at det påminner meg selv, at, for det har jo en effekt på trening og alt i hop. Så det er litt liksom sånt um, som jeg reflekterer over. at ja, Nå skal jeg prøve å satse på det her lille fokusområdet dette året. Mm. Og så gjør ja, det kanskje litt som et eksperiment. Og, og så nå når det er jeg inne på et nytt år. Hvordan hvor gikk det med det som jeg planla for året? Og, og tenker jeg noe, noe nytt nå? Men jeg er helt enig i at man må gjøre feil og lære hele tiden. Men at det ene utslutter rundt det andre. Det er alltid fint med refleksjon. Nemlig. Og det er der, hvis man bare ser på intervallene av hvor ofte man er nødt til å reflektere og se på hvordan gikk det Hvis man venter et år til å virkelig se kritisk på hvordan gikk dette her med å redusere stresset, eller hvordan gikk dette her med å trene så så mange ganger i løpet av en uke, eller um, Så Så er man i en veldig mye dårligere posisjon enn om man tar den refleksjonen, si, en måned senere Kanskje man gjør det en gang i måneden, kanskje man bare har en rutine på at man gjør det hver uke, egentlig. Eller til og med hver dag. At man har en liten rutine hvis man, hvis man har få fokusområder. Som man har bestemt seg for er ekstra viktig. Bare en kjapp liten refleksjon. Om noen er veldig på dette med å skrive ned ting Om man har sånn, noe som man noterer når man står opp om morgenen, eller før man legger seg på kvelden, det kan fungere bra for noen. Eller om man i det minste bare har som vane å ha en, en liten mental check-in før man legger seg på kvelden. Eller man bare ligger i sengen klar til å sove. OK, hvordan gikk det i dag? Med det som var uh, viktig for meg. Og man gjør det hver eneste dag. Og da kan det veldig godt hende at man um, det bare kan veldig godt hende Det er garantert at man kommer til å oppdage ting som er veldig mye mer relevant, og man kommer til å være bevisst på ting som man umulig kan være bevisst på hvis man venter et helt år til å stille seg de spørsmålene. Og alle de små tingene som dukket opp, de små detaljene som er viktige for at man skal optimalisere prosesser. Um, over tid. Den informasjonen får, den får man tilgang til i det daglige. Men man registrerer det kanskje ikke før man faktisk stiller seg spørsmål om, om, om hvordan det gikk, og det er der man er nødt til å ha daglige, ukentlige, månedlige Og årlige rutiner er greit, det også, men um, man er nødt til å bryte det ned i Helst så små intervaller som mulig. Desto raskere man kan få eh, læring, desto raskere man kan oppdatere og fornye seg selv, desto bedre. Ja, så så tenker jeg om om, om Om man har et veldig mål, mål livsmål, som vi vi prater prater ikke-guiden, er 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 det livsmål, det kanskje ja. kanskje lettere også, for da da alt du du gjør gjør opp mot det målet. Ja. Mål å rette regnskogen, ja. For at, som leder til et bra resultat med regnskogen. Ja, og det må være tydelig for at du skal vite om du er på rett spor eller ikke. Redde regnskogen Selv det er egentlig ikke tydelig nok, fordi hva innebærer det å redde regnskogen? <laughs> det, ja, det er et bra eksempel, fordi det er veldig mange som jobber med dette, ikke sant? Og selv om man ikke jobber med det, men bare opptatt av ja, man er man opptatt av klima? Det, vet du hva? Nå skal jeg gjøre nyttårsfortsett, jeg skal faktisk gjøre min del for å bidra til et bedre klima. OK, men hva innebærer det? Er det noen spesifikke eh, parametere man kan måle, eller enkelte ja-og-nei-kriterier som er nødt til å bli møtt for at man kan eh, konkludere med at eh, nå er jeg på rett spor, eller nå har jeg fått til det jeg eh, prøvde på, eller nå har jeg mislykkes, eller er på feil spor. Fordi hvis man ikke vet det, så er det, det blir det altfor vagt hvordan man skal uh, stille kursen uh, underveis. Så det å være tydelig når man setter seg mål, eller jeg vil egentlig ikke bruke ordet nyttårsforsett engang, fordi forhåpentligvis så er alle nyttårsforsett man har, ideelt sett, for at det skal være så uh, optimalt som mulig, er da Uh, bare en forlengelse av noe man allerede holder på med. Kanskje man har noen nye prosjekter man har lyst til å starte med, og hvis det tilfeldigvis uh, er en bra tid å starte med det på nyåret, så kjør på. Men sannsynligvis så er det nesten litt for tilfeldig. Uh, uh, grunnen til at det ikke er tilfeldig, er fordi det er da man har bestemt seg for at man skal gjøre noen nye endringer, men um, hvis man har en ikke guy en ting man er eh, veldig bevisst på er eh, viktig, og man har definert det så tydelig som mulig, gjerne ordrett, slik at man har et eh, Kall det et, et personlig mantra av, av, av hva som er viktig, så vil det være mye lettere å sette, sette gode mål mot det også. Men hvor rådfører du dine kunder altså de du trener, som kommer nå skal begynne å trene? Kommer ikke de med sånne her tanker om at de skal nystarte og ha hardere trening? Selvfølgelig. Og det som ofte blir den viktigste rollen jeg kan ha, er å nesten være en slags moderator for at man ikke tar på seg mer enn man er villig til å opprettholde i lengden. For det er en oppskrift på at man kommer til å gi seg innen enten kort sikt eller på mellomlang sikt. Og sannsynligvis kommer utfallet i etterkant til å føre til at man er enten tilbake der man startet, eller lengre, lengre tilbake der man startet. så Nummer én er dette med å vite hva som er viktig, hvorfor det er viktig, og nummer to, vite hvilket utgangspunkt du har å jobbe med, og deretter nummer tre, finne en plan man tror er gjennomførbar i forhold til det man har sagt er det man skal oppnå. Og nummer fire, ha et system på plass som gjør at man kontinuerlig kan sjekke hvordan man ligger an, og justere og oppdatere det, og så bare være dedikert til den prosessen. Og heller være dedikert til prosessen enn selve utfallet. Så det jeg ofte pleier å si til folk hvis de, um, hvis de sier at ah, nå er det nytt, nå skal jeg kjøre på, nå skal jeg sånn trene fem ganger i uka, er dette noe du har lyst til å gjøre resten av livet? Noen ganger så tror folk at de har det, eller så er man bevisst på at Nei, det er ikke i resten av livet, men nå trenger jeg å ta et lite ekstra skippertak bare i en periode, og så kanskje kan roe litt mer ned etter hvert. Og i enkelte tilfeller så kan det hende at det funker, men igjen, da er man nødt til å ha system på plass for å kunne identifisere underveis om det faktisk stemmer eller ikke, men som regel så er det egentlig bedre å bare starte. I motsatt ende. Start heller med noe du er, føler deg trygg og sikker på du kommer til å klare å opprettholde resten av livet. Start med det som et slags minimumskrav. Og hvis du føler deg motivert til å gjøre noe ekstra, så kjør på, men ikke sett det inn i planen på forhånd. Så hvis noen sier at de skal trene fem dager i uka, så pleier jeg heller å si til dem vi setter opp et treningsprogram det er um, Der du skal trene tre ganger i uka, og så har du én til to bonusdager dersom du føler for det. Det gjør jeg dersom utgangspunktet var at de ikke trente i det hele tatt. Eller de bare trente sporadisk en gang iblant. Fordi hvis man bare ser objektivt på det, så er det jo det som er mest realistisk i lengden. Men dersom det er noen som allerede har gode rutiner, og de bare, eller i hvert fall um, Gode rutiner sett, uh, <laughs> sett utenifra, men de føler selv at uh, de kan gjøre bedre, eller de har lyst til å trappe opp det de holder på med. Sånn, I dette tilfellet så snakker vi om treningen. Da. da kan det kanskje være greit å si ja, 'kjør på med fem dager i uka', hvis de allerede er vant til å trene uh, en del fra før av. Um, men mengden er jo bare én ting. En annen ting er um, hva man skal gjøre, hvor hardt man skal trene, kjenne etter om det er passelig. Nummer én for målene man har lyst til å oppnå, og nummer to for bare hvordan man føler seg i hverdagen. Så finne riktig, riktig balanse på mengde og intensitet, så er det alltid en god idé dersom dette er noe man ønsker

Prosessen med å kontinuerlig ha noen sånne check-ins og oppdatere prosessen i forhold til hva som er relevant her og nå, se på den forrige uken, hvordan gikk den, hvordan skal vi planlegge neste uke, hvordan skal vi planlegge neste måned, basert på hvordan de forrige ukene har vært, eller forrige måned har vært, og basert på den nye informasjonen som vi har tilgang til nå, så er det alltid mye bedre å ha den rutinen på plass og ha den systematikken på plass, enn å prøve å planlegge plan A, B, C, D og E på forhånd basert på informasjon som man ikke har tilgang til ennå, basert på informasjon som man vet man kommer til å ha ganske nøyaktig tilgang til om to uker, om tre uker, så er det mye bedre å tilrettelegge for at man kan gjøre en kontinuerlig vurderingsprosess på akkurat det. Så Uh, personlig opererer jeg kun med en plan B dersom man vet på forhånd at det er en høy sannsynlighet at man kommer til å ha bruk for det. Um, litt sånn som uh, uh, Nå har det vært litt uforutsigbarhet rundt om treningsstudio kommer til å være åpent eller ikke. <laughs> da kan det være greit å ha en plan B. Hva gjør man dersom man plutselig ikke har tilgang til treningsstudio? Um, sånne ting. men man trenger ikke planlegge det på detaljnivå før det faktisk er en realitet. Men det man er nødt til å planlegge, er en, en plan for hvordan man skal sette fremtidige planer, basert på hva som har skjedd. Um. Men har, har du ikke mange kunder som kanskje Nå reiser jo ingen, men som tidligere har reist mye i jobb. Hvordan planlegger man for en sånn person som kanskje har spontane reiser, eller at den plutselig må dra i veien? Så samme greia. Hvis det er spontanreiser, så er det enda viktigere at man har en hyppig, um, hyppig oppdateringsprosess, hyppig planleggingsprosess, slik at man kan sette en spesifikk plan for den spesifikke reisen når man vet at man kommer til å ha den. Fordi det er helt umulig å vite hva man kommer til å ha tilgang til av treningsutstyr eller Um, bare hvor mye tid man kommer til å ha til å trene, hvor opptatt man kommer til å være med jobb Hvis man har noe slags forutsigbarhet på dette her, så planlegger man jo selvfølgelig det fra dag én. Hvis det er noen som har altså, kalenderåret planlagt foran seg, de vet at de og de datoene kommer de til å reise, så kan man selvfølgelig legge opp en periodiseringsplan basert på de datoene. Men hvis man vet at det blir spontane reiser på forhånd, så er det som regel det Systemet jeg pleier å ha med folk, er sånt, minst en ukentlig sjekk, minst én gang i uka. Men for flere så er, det, så er det flere ganger uh, i uka det, det gjelder. Og da snakker jeg om selve planleggingsprosessen. Um, men så vil jeg bare nevne én ting som um, Jeg vil gå for mye videre på akkurat dette her, litt det, det vi snakket om i sted, med at uh, folk har en tendens til å bare ikke opprettholde de nyttårsforsettene de har satt i lengden. Altså, det er standard, det er klassisk. Folk vet det på forhånd, allikevel så skjer det. Og jeg vil si at det er egentlig um, hovedsakelig tre årsaker til at det skjer. Nummer én er inne på det vi nevnte innledningsvis, at de gjør dette her kun én gang i året. De, de har ikke um, De reflekterer ikke uh, over det ofte nok. Så, så da, da er vi inne på det jeg prater om akkurat nå, om at man har et system. Ukentlige, ukentlige oppdateringer på prosessen, eller uke, ukentlige status-sjekk. Dette behøver man ikke gjøre med noen andre, det behøver ikke være med en personlig trener, eller man bare gjør det med seg selv. Og det behøver ikke være med på trening, det kan være på hva som helst. Uh, andre årsaken til at man ikke opprettholder eh, i lengden, det vi i sted, som har å gjøre med at man bare starter for hardt Man gjør for mye i forhold til hva som er eh, bærekraftig. Det blir for radikale endringer i stedet for bare små, progressive, eh, gradvise endringer, som er den beste måten å gjøre noe på. Det er bare å se på eh, det er bare å se på naturen. Ingen er mer effektive i naturen takket være naturlige prosesser. Så um, over tid Jeg tenker tilbake til Big Bang, da det bare var masse uh, hydrogen og helium overalt og former uh, galakser og planeter, og så kommer vi her, og så er det bare helt spontant oppstår liv fra encellede organismer utvikler seg til å bli oss gjennom helt naturlige uh, prosesser som, som kontinuerlig oppdateres uh, av seg selv, <laughs> Ut, uten at man trenger å reflektere over det engang. Og så har vi evnen til å reflektere. Hvem vet, kanskje naturen har det på en eller annen sånn Da er, er man inne på noen nei, uh, andre deler av sånn uh, mystisk uh, um, Mystisk område som vi ikke trenger å gå inn på nå. Men, men, men poenget er bare at uh, hvis, hvis man følger samme prosessen som naturen, med bare små endringer, små endringer over tid som har ført til at encellede organismer kan utvikle seg til å bli Homo sapiens, um, så kan vi gjøre ganske store endringer, vi også, over tid, hvis det bare skjer et steg av gangen, I stedet for å være utålmodig og bare prøve å gjøre alt sammen på en gang. Det er ikke slik naturen opererer. Det er ikke slik noen som har oppnådd noe bemerkelsesverdig, har oppnådd noen verdens ting. Så hvorfor, hvis man har høye mål og ambisjoner om et eller annet, eller man ønsker å oppnå noe um, Enn om det er noe stort eller noe lite, hvorfor skal man bruke en fremgangsmetode som aldri har funket for uh, noen andre før? Det var en lang en på nummer to, men uh, nummer tre, grunnen til at folk ikke uh, fortsetter i lengden, er fordi de vil det egentlig ikke. De, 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 de gjør noe de egentlig ikke har lyst til. Um, så, så før man i det hele tatt setter i gang med noen nye endringer, sørg for at man er uh, føler seg veldig trygg på at dette er noe man ønsker. Dette er noe man har lyst til. Ofte så er det det vanskeligste spørsmålet av alt sammen er 'hva vil jeg', hva er det som gir meg mening? Um, og det kan godt hende at man trenger litt tid til å finne ut av det. Det er ikke sikkert at hvis man bare spør nå 'Nå er det nyttår', 'Nyttårsaften 31.12. kommer nå', du må vite hva du har lyst til å oppnå for dette uh, året, skriv det ned, lag et uh, nyttårsforsett, uh, kjør på sannsynligvis så kommer man, de, de, de fleste er ikke bevisst nok på hva det er de har lyst til, til at de kommer til å komme på med noe smart. og så Fordi de må finne på noe, gjør de noe som, som ikke er bra. Eh, så Der vil jeg heller si eh, Bruk heller tid til å finne ut av det. Kanskje eh, finne et område man har lyst til å utforske litt mer. Og så er det greit Vi snakket om dette, med at det må være, må være spesifikt, eh, det man skal oppnå. Men kanskje Um, bruk litt tid til å finne ut hvordan du skal definere det så spesifikt som mulig. da. Start med et generelt område som du har lyst til å utforske, og så finne ut hva er det spesifikke målet som egentlig er viktig uh, for meg. Og Det, det må, må man bruke tid på. Ja, det, det som jeg har tenkt på, det er at man skal ha et, okay, et nyttår nå, og man skal ha nyårsløftet, så kan man jo stå forbake, men man skal teste nye saker, Fem nye saker, ti nye saker. Om det nå er at du vil komme i bedre form, da test fem-ti ulike idretter. Mm. Test litt kiting, gå, trene, gå, svømme. Gjør litt ulike det her var jo superkult. Ja. Kanskje du finner din greie da, I stedet istedenfor at du skal jeg gå og trene, for det er det de fleste jeg gjør på gym. Det passer kanskje ikke deg men helt enig, det som du er skoide, du kan, curling, liksom. det kan være hva som helst. Det er Curling er gøy. Har du curlet før? Ja, Prøver litt igjen, ganske gøy. Det er kanskje ikke sånn alle som har tilgang til å gjøre det hele tiden? Men jeg er helt enig. Det kan være um, Akkurat som du sa, at man bare Nyttårsforsettet kan være så generelt som at um, i løpet av de neste tre månedene så skal jeg prøve ut ti nye ting som jeg ikke har prøvd før. Kanskje du ikke engang vet hva de ti tingene er, men det er det som er er. som jeg skal prøve ut de ti tingene. Og så skal jeg se om, det er noe, om jeg oppdager noe som jeg syns er veldig kult, som jeg har lyst til å holde på videre med. Det, ja, det nyttårsforsettet liker <laughs> jeg. Ja. Altså, det, det som jeg også tenker personlig da. Men så kan jeg avslutte min tankegang om f.eks. stress, da. Eh, som jeg hadde som, i 2020. Det er at jeg det er interessant å se om jeg kan holde noe i et års tid. Så at Det er tiden jeg gjør en sak, og se om jeg er liksom, villig til å gjøre det. Så at det er mer som et eksperiment enn noe som jeg, 'Nå må jeg gjøre det', for at, uten at jeg ser på det. Hmm. Og så kan jeg reflektere. Om, om man nå velger at det er et år, da? En års tid. 'Ja, jeg fikk det jo til.' Eller 'Nei, jeg fikk det ikke til'. Og hvorfor fikk jeg det ikke til? Uansett kan du ta en lærdom av det. Så at man, at man også kan...

nye Kall det man sånn, fortsetter Fortsett-fortsetter Jeg vet ikke. i, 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 i flertall, så, ja. Um, hvis man gjør det når man, hvis man hvis føler at det er et behov for å gjøre det, man gjør det hver gang man sånn, føler at OK, nå, men nå må jeg faktisk gjøre en endring At man er litt bevisst på å kjenne etter når, når er det det oppstår At det er da kanskje man gjør de store endringene, uavhengig av om det er 1.1., eller om det er så um, så så spiller ikke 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 det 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 stor rolle men um, systemet er er noe noe uansett jeg anbefaler at at man man uh, man har på plass ikke noe som er galt med å å um, å finne en en tid hvor man gjør store radikale endringer sannsynligvis så kommer det til å være litt mer fordelaktig å gjøre det når man kjenner at behovet oppstår um, og ikke på grunn av en, en, en dato Ja. her med veldig bra. Jeg tenker at vi skal kanskje ta runde av. Er det noe du avslutningsvis vil si? Jeg synes vi har hørt gjennom nesten alt jeg har ja på min agenda. Um, nei, egentlig ikke, med mindre det er, um, med mindre det er noe treningsspesifikt som um, kan være relevant. Og jeg har ikke snakket så mye om akkurat, um, akkurat det, kanskje det spesifikke der som folk lurer på. Hva, hva tenker du Er det noe du får spørsmål ut av kunder, eller? eller? Mm. Um, nei, eller jeg spør egentlig bare deg. Det meste er vel at folk skal begynne å trene. Og det vanligste er vel at man får kjøpt et gymkort. Liksom, så at, så at om man uh, nu tar det valget, så har du likevel gitt uh, bra tips om at man heller begynner med en liten mengde. Så at du ikke okay, jeg skal trene fem ganger i uken. Begynne med to. Ja. Det, det kan jeg si avslutningsvis, i hvert fall, at um, i forhold til om man skal trene på treningsstudio eller ikke, så tror jeg nok at um, 2020 har vært ganske annerledes i form av at plutselig så har man ikke kunnet trene på treningsstudio, og så har man ha vært nødt til å være kreativ. Jeg tror vi trygt kan si at um, det er ikke noe man bare burde ta for gitt. I året som kommer Man kan trene på treningsstudio når som helst, hele tiden Så til den grad man faktisk skal ha en slags plan B Det behøver ikke være plan B engang, det kan være plan A. Man har tilrettelagt for at de treningsrutinene man har, eller rutinene man har på å holde seg i aktivitet, ikke er avhengig av et treningsstudio. Helst at det ikke er avhengig av noen andre, At det kun er avhengig av deg selv. At du har full eierskap over hvilke prosesser som fører til at du er i aktivitet eller trener slik som du ønsker, og dersom man benytter seg av si Et um, treningsstudio, eller om det er en personlig trener, eller bare treningskamerater, hva som helst ellers At det rett og slett er ekstra hjelpemidler som er med på å støtte opp under det man driver med uansett, uavhengig av noen andre. Men det blir bare gjort enda bedre på grunn av han andre som hjelper til i den prosessen, at man ikke er avhengig av det på noen måte, ikke er avhengig av noen andre enn seg selv. Den tror jeg er viktig, det tror jeg er en lærdom veldig mange har fått kjenne på i løpet av det året her. at Kanskje de var avhengig av treningsstudio, kanskje de var avhengig av noen andre personer de ikke fikk samme Som de ikke fikk vært med, eller um, Rutinene de hadde med dem, ble avbrutt på en eller annen måte, og så gikk alt sammen i uh, oppløsning. Um, man kommer alltid til å være veldig sårbar hvis man setter seg selv i en posisjon hvor man er avhengig av andre enn uh, en seg selv, og det gjelder ikke bare trening, det gjelder hva som helst. Så nå som vi ferdig med 2020 kan legge det året bak oss, sørg for at 2021 er et år man tilrettelegger for at man kan være selvstendig fysisk, mentalt, emosjonelt på alle områder. Og så kommer man nok til å være godt rystet til å kunne takle enten fortsettelsen av den krisen vi allerede Uh, har vært det en god stund. Eller fremtidige kriser som kan presentere seg i fremtiden. Ja, Veldig bra. Og så tenker jeg også at uh, om man nå har litt vanskelig for å oppfylle ulike altså, nyhetsløfter, så kan man jo gå til en prof. Hornell, som en personlig trener, som er i, i ditt fall. Da. Mm. Og at man får litt uh, rådgivning da, på og uh, kanskje litt motivator som kan pushe en også til å uh, gjennomføre det. Det kan være fint. Da kan man booke inn deg eller noen av dine kolleger. <laughs> bra. Ja, men Da tenker jeg at vi er nøyd for da. Så neste uke har vi besøk av en kunnig og spennende gjest, men det får du høre mer om da. Takk for i dag.